veldig, veldig spesielt og godt å være her i Målselv kirke i dag. Dette har blitt en tradisjon for oss i Hekla Stålstrenga, det å reise bort ifra familien i den koselige adventstida for å komme ut og få spille musikk og møte dere. I fjor så var det 50 stykker i kirka her. Og i år er det mye flere, og det er vi så glad for. Det er mye mental helse i en god opplevelse. Og det skal vi prøve å gjøre noe med i kveld. Vi vil gi dere en opplevelse. Nå skal vi puste rolig og kose oss, og skal vi nyte denne opplevelsen i lag. Velkommen på konsert, alle sammen. Frosten er kommet, natta er klar. Sola går under, vinteren er snar. Mørket tar over, vi får det til. Lyset i mørket, hjelp oss å se. Desember skal sola snu.